Alt er dritt. Jeg har ikke noen venner. Jeg kan ingenting. Og de på skolen, de mobber meg. Spesielt hun der Lucy. Jeg skulle ønske jeg var i et eventyrland eller noe sånt. Som for eksempel Narnia eller Mio min Mio. Hvor er jeg egentlig? Det er på kulturskolen min, på Tysværtunne. Tysvær kulturskole, liksom? Ja. Hæ? Jeg trodde vi skulle komme til sånn Narnia eller noe sånt. Ja. Nei, det er i hvert fall ikke noen hekser her. Hei, hei, hei! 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 Hvem er du? Tone. Tone? Tone? Rektor! Jeg er Siv Effektiv. Rektor Roar. Jeg er her for å se om kulturskolen kan tjene penger. Men kan det vente? Jeg må... Det kan ikke vente! Tid er... penger. Penger? Vi går ut sammen og gjør kulturskolen om til en fabrikk! Ja! Hun er heks!